Svært mange grunneiere har gjort store investeringer og tatt betydelig økonomisk risiko for å bygge ut småkraft i alle deler av landet. De har gjort det et samlet storting har bedt dem om, nemlig å satse på utbygging av fornybar energi. Regjeringens overgangsordning straffer de som har stolt på rød-grønne politikere, og som har våget å satse på en viktig distriktsnæring. Klare lovnader både fra et samlet storting og fra rød-grønne politikere har blitt et gedigent løftebrudd. Mange småkraftutbyggere risikerer nå i verste fall konkurs og måtte gå ifra gård og grunn. Grønne sertifikat har vært en viktig sak i valgkampen både i 2005 og 2009. Bondevik-regjeringen var langt på vei ferdig med avtalen med svenskene i 2005, og det er ren trenering at de rød-grønne regjeringene fra 2005 ikke har fått ferdig denne ordningen, og at den skal gjelde alle småkraftverk. E-posten i saksutgreiinga datert 3. mars 2008 fra tidligere statssekretær Guri Størvold i Olje- og energidepartementet til Senterpartimedlem Egil Berge angående småkraft og grønne sertifikat er et godt bevis på at rød-grønne politikere har brukt denne saken aktivt også i valgkampen, og det kan ha vært med på å sikre en knapp valgseier til de rød-grønne partiene. Undertegning av intensjonsavtalen med Sverige 7. september, en uke før valget, var uten tvil et stunt for å kunne nytte denne saken i innspurten av valgkampen. Nå gjenstår det å se om dette blir et nytt løftebrudd. Av de 185 småkraftverkene som er bygd etter 1.1.2004, er det med regjeringens opplegg bare 35 som får være med i en grønn sertifikatmarknad. Småkraftforeningen har lagt fram dokumentasjon som viser at et totalt tap er på 1,2 milliarder kroner i sertifikatperioden. Mange småkraftverk som er bygd mellom 1.1.2004 og september 2009, taper flere 100 000 kroner i året, enkelte også flere millioner. Det er svært dramatisk for de det gjelder. Vesleåni kraftverk, som statsråden selv åpnet 11. august, taper 750 000 i året hvert år på regjeringens løftebrudd. Eidsdal Kraft taper 2 millioner, Fosstveit Kraft det samme. Når Nasjonen 21. mai 2010 uttaler stortingsrepresentant fra Ap, Torstein Rudihagen, at det ville være for dyrt om alle småkraftverkene skulle få være med på ordningen med grønne sertifikat. Det er en svært dårlig grunngiving for et slikt løftebrudd. I tillegg er det en påstand som ikke holder mål. En sertifikatordning som gir utbyggerne tilskudd på 15–20 øre per kilowattime, vil gi et utslag på prisen til forbrukerne på noen få øre per kilowattime. Det vil i verste fall føre til at en forbruker må betale noen 100 kroner ekstra i økt strømpris. Når vi vet at økt produksjon fører til lavere pris, er det min påstand at forbrukerne ikke vil merke at denne ordningen blir gjort gjeldende for alle som er lovet å få være med. Påstanden fra Rudihagen savner rot i virkeligheten, og den må dokumenteres. På hjemmesiden til Småkraftforeningen hevder stortingsrepresentant og leder i komiteen at Senterpartiet har tapt denne saken i regjeringen, og skylder på den måten de andre regjeringspartiene for dette løftebruddet. Dette forteller det meste om rotet på rød-grønn side, men det er også alvorlig ansvarsforskriving fra representanten Sandes side. Senterpartiet har hatt olje- og energiministeren fra 2005 og frem til i dag, og har hatt handa på rattet så lenge at de har det fulle ansvar for at disse lovnadene ikke er blitt innfridd. E-posten fra tidligere statssekretær Størvold er også et godt døme på det. Høyre ønsker å holde lovnadene om at småkraftverk mellom 1 og 10 megawatt som er bygde etter 1.1.2004 skal komme med i overgangsordningen med grønne sertifikat. Det handler om tillit til politisk parti, folkeskikk og moral. Ordningen med grønne sertifikater er et viktig tiltak for å styrke småkraftproduksjonen, som er en viktig næring i distriktene. Det gir også ren fornybar energi, som er et mål i seg selv. Derfor vil også Høyre i tillegg forestå i revidert nasjonalbudsjett å fjerne grunnrenteskatten for småkraftverk opp til 10 megawatt. Høyre ser det som viktig tiltak for å nytte ut de utbyggingene som allerede er gjort, og Høyre vil legge til rette for en videre utbygging av småkraftverk framover. Høyre ønsker å skape verdier og næringsutvikling i distriktene, og grønne sertifikat og fjerning av grunnrenteskatten for småkraftverk er gode dømmer på det.